God kveld, velkommen til oss. Det skal også handle om noe helt annet, nemlig hva du og jeg googler, og det er ganske mye rart, kan vi fortelle. Vi skal gi deg topplisten og de eksemplene vi kan være både mest og minst stolte av. Nå skal det handle om hva vi søker på når vi er på nettet. Faktisk så var høstens stortingsvalg det som det ble googlet mest på, både mer enn Paradise Hotel og Farmen. Ja, selv tippeligaen kommer milevis etter stortingsvalget som på toppen av de fem mest søkte når det gjelder arrangementer. På Google er det da vi snakker om. Og listen den viser også at årets kjendisbegivenhet det var Justin Bieber-konserten. For den som er interessert i politikk så er det også verdt å notere at på nettet så er Siv Jensen langt mer søkt etter enn både Erna Solberg og Jens Stoltenberg. Skal vi se litt på detaljene da, for å ta en titt på hva søk vi gjorde flest av. Hvordan skrive CV, hvordan skrive jobbsøknad, og ikke minst hvordan steke en biff. Og enda mer overraskende kanskje, hvordan bli gravid. Og så kommer denne, hvordan skrive oppsigelse, en fin bukett med søker. Jeg vet ikke helt om disse her henger sammen, i hvor stor grad er det eventuelt. Men vi tar også med arrangementslisten. Der er det altså valg 2013 som ligger på toppen. Deretter Paradise Hotel 2013, tippeligaen, farmen og morsdag. Ja, når det gjelder hvilke bloggere som topper listen, så er det fotballfruen som troner på toppen. Alle de ti øverste plassene er det kvinner som har inntatt. Så kommer Trines matblogg, og vi tar også med Camilla Pil. Ja, Magnus Brøyn i Koksøyt Public Relations. Du er ekspert på sosiale medier. Og aller først, hva er det som gjør at det er disse damene som vi så på denne siste listen her nå topper blogglisten? Altså, den vi finner på topp har dere vel alle fått med dere der ute, tenker jeg, at jo ble gravid. Så jeg vet ikke om hun er en av de som, søkte. men det er klart hun er jo også tett fulgt. Mange av disse rosa-bloggerne er jo, som vi gjerne kaller dem, er jo selvfølgelig populære. Og som dere også sa, da, så var det jo to damer på toppen av politikere i år, nemlig henholdsvis Siv på første og Erna på andre. Og Jens på tredje, som da var på topp i fjor. Ja, men altså, rosa-blogger er jo litt sånn lett og ledig stoff, kan du si. Men faktisk, når det gjelder arrangementer, så topper valg 2013-listen. Hadde du ventet det? Ja, altså, valg 2013 topper listen, men da må vi jo ikke glemme at det er en del andre ting det også er søkt på. For eksempel, hvorfor stemme? Og det ligger også høyt på listen, og hvorfor man ønsker å søke på alt dette, er jo ikke nødvendigvis fordi det er sånn at man synes det er veldig populært, altså for eksempel når det gjelder politikere. Det er jo fordi at det ofte er en dagsorden, en agenda rundt disse sakene og rundt disse personene som gjør at vi øker frekvensen i forhold til hvem vi da søker på. Og det er det litt symptomatisk med Siv og Erna, fordi de jo på mange måter preget det politiske bildet, og valget i år ga jo også et politisk skifte, så det er ikke så merkelig. Når det gjelder disse rosa-bloggerne og fotballfruen som jo ble gravid, og som vet å bruke sosiale medier, ikke minst kort tid etter fødselen, så er det jo klart at det også er en fordel i mange sammenhenger å bli søkt mye etter, hvis du også er aktiv på nett og lever et liv på nett, og det er jo blant annet akkurat det disse bloggerne gjør, og det er jo selvfølgelig også akkurat det de fleste politikere etter hvert har skjønt at de er nødt til å gjøre. Men du, vi sier ikke lenger å søke på nettet, vi sier å google. Hvilken makt gir det Google å vite hva vi søker på? Google lager lister som de fleste andre. Vi fikk jo en liste i forrige uke fra YouTube, som jo er eid av Google. Og der fikk vi jo vite, en hel verden fikk vite, at The Fox var den mest populære trending-videoen i fjor. Etterfulgt av denne bataljonen fra Bardufoss, som ristet løs til rytmen av Harlem Shake. Så det er klart at Google kommer nå med en liste over søk,
besøk som ligger enda tettere inn til hjerterota deres, inn til DNA-et til Google. Og det er klart at vi alle bruker Google, er uten tvil verdens største søkemotor, selv om det finnes andre, Bing, Yahoo og flere andre. Og de forvalter jo da en enorm mengde søk som er grunnlaget for denne listen. Så det er all grunn til å tro på at dette er det vi faktisk har vært opptatt av. Og når det da gjelder The Fox, så er jo det også da en av de tingene vi søkte mest på i fjor. Og da ikke frakakakakakao eller ahi, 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 men hva sier reven egentlig? Men du, hva er grunnen til at Google har fått en sånn maktposisjon og har klart å nærmest utradere sine konkurrenter? Google har vært veldig dyktige i å revitalisere søkeindustrien. De gjorde det tidlig med en annen tilnærming, en ny algoritme. Og det skjer hele tiden. De kom tidligere i år også med en ny algoritme som har forbedret søkene på Google ytterligere. Dette er noe alle aktørene jobber med, men det er klart at det de lever av er å gi oss relevante, gode søk, om det er at vi søker fra mobil, eller om det er at vi søker fra PC. Og etter hvert som vi klær på oss teknologien, som vi jo i høyeste grad er i ferd med å gjøre, både med smartklokker og med briller, så vil jo også verdien, altså viktigheten av å levere gode søk, det vil bare øke. Og vi alle kjenner jo Siri, denne tjenesten som er oppkalt etter den tidligere TV-damen her på TV 2, som man kan prate til og få søk levert direkte på telefonen. Så her er det ingen tvil om at den veksten vi ser på søk, som er ca. 20% hvert år, den kommer til å fortsette, det tror jeg vi kan være sikre på. Og jeg tror vel også folk fortsatt blir gravide. Om ikke, så kan de i hvert fall google det. Takk skal du ha, Magnus Brein. Ordførerne i Bjugn og Ørland, de googler kanskje hvor ligger kommunesenteret? Ja, for krangelen fortsetter i kveld. For meg er det 21-nyheten.